Når politikerne stenger ned samfunnet, er en del av grunngjevingen at vi må unngå overbelastning av sykehusene. Så hvorfor har vi ikke økt den faste intensivkapasiteten i løpet av de 11 månedene pandemien har herja? Kanskje fordi det er nesten helt umulig å skaffe nok folk som kan jobbe med de sykeste som svever mellom liv og død. God morgen, vel møtt til Politisk kvarter. Jeg heter Ingunn Solheim. Vi går rett på sak. Øyvind Skråstad, du er sjef for akuttklinikken på Oslo universitetssykehus, landets største. Senere skal vi diskutere dette med grunnkapasitet og hvor mange faste sengeplasser vi har ved intensivavdelingene, men vi tar det som haster mest først. Til Dagens Næringsliv så sa du i helga at vi er nå dårligere stilt enn da pandemien kom, og du peker på stengte grenser. Hva er problemet med det for din drift? Vi er avhengig av spesialsykepleiere som kommer fra Danmark og Sverige for å dekke hull i særlig helgebemanningen vår i intensivavdelingene. Og med de restriksjoner som nå finnes for grensepassering, så kommer ikke de. Det utgjør ca. 10-20% av den arbeidskraft vi har. 10-20%, det er en betydelig andel. Ja, det er en betydelig andel, og det treffer kanskje særlig i helgene. Mm. Sånn at det er ganske vanskelig sånn, over kort tid å dekke de hullene. Så vil mange tenke, ja, men vi har det vel sånn at kritisk helsepersonell har lov å komme og begynne å jobbe her ved behov. Så hvorfor kommer de ikke? Ja, det tenkte vi veldig mye på i vår, for da tenkte vi at vi ville få det vi nå har fått i fanget på et langt tidligere tidspunkt, og da kunne vi få dem over på dispensasjoner eller annet som gjorde at vi holdt orden, og også at vi holdt orden på hvor de kom fra og hvor de jobbet hen. Nå er det jo helt stengt sånn for praktiske formål. De skal jo ofte flytte på seg fort, de fleste av de, og da har de små huller på tid, og når de hullene blir kortere og borte, så er de ikke der. Ja, ikke at hvis de nå reiser tilbake til Sverige, så må du i karantene, selv om de får lov å komme til Norge og jobbe, så det blir rett og slett for upraktisk for deg da. Ja, det gjør det også. Kan du, i tillegg til de vanlige restriksjoner som er på grensen, hende at arbeidsgiver, altså sykehuset de jobber på til vanlig, at de setter ytterligere grenser for hva de får lov til. Er dette det mest sårbare med norsk intensivkapasitet, avhengigheten av utenlandsk? Ja, det er en av de tingene som kommer veldig fort for dagen når vi settes under den belastningen som vi nå har gjort over tid. Mm. Og så må jeg bare innrømme at jeg så ikke at dette kom. Det kom et mutert virus, og da endrer jo hele systemet og tankegangen rundt pandemien seg. Mm. Du, litt fakta om intensivbehandling. Hvor mange personer trenger en intensivpasient med smitterisiko? Altså, hvor mange personer må jobbe for denne intensivpasienten i løpet av døgn? Vi har jo døgnet vårt delt i tre, og vi bruker på de mest krevende situasjonene oppimot 2-3 intensivsykepleiere per vakt. Mm. Det høres kanskje mye ut, men en må jo stå ved sengen, en må stå utenfor og tilføre nødvendige ting som trengs, og det er ganske krevende å jobbe der inne under fullt smittevernutstyr. Så ganger vi dør med tre, så har du sagt 7,5 sykepleiere og leger i døgnet på en pasient. Dette er jo innenfor, altså 6-7, det er det man justerer på da. Mm. Så har vi hørt i diskusjonen om intensivkapasitet det siste året med hensyn til pandemitoppa og sånn at 3000 helsepersonell har fått kurs i covid-19-behandling. Hvor mye hjelp er det i det? Ja, vi har tatt en liten gjennomgang senest i går kveld og hørt hvor mange har vi fått på vårt sykehus, og da dreier det seg om rundt 60 som er på en måte opplært for å flyttes inn. Men de er jo opplært over kort tid og kan jo ikke fylle plassene, men de er vel akkurat så flinke at de kan bidra i ytterkanten av det som skal gjøres. Men kan disse 3000 gå inn og erstatte en intensivsykepleier? Nei, ikke sånn nummer for nummer eller antall for antall, nei. Ikke det helt tatt. Så har det også blitt sagt at ved en pandemitopp så har vi 1200 sengeplasser for intensivbehandling, altså da snakker vi full krise. Kollegaer, deg kaller dette et fantasitall. Hva kaller du det? Ja, nå så jeg akkurat i morges en melding fra London, og der står altså en kirurg og gjør intensivarbeid, opererer ikke det helt tatt. Og denne typen planer får man ikke til uten at man endrer totalt sykehusets driftsoppgaver.
Det betyr at man retter hele virksomheten inn mot pandemi. Det gjelder både bemanning, arealbruk og alt. Så skal vi få opp omtrent tregangeren, for det er det som har vært normen for disse planene, ja, så endrer vi sykehusets oppgaver. Da blir det ikke gjort planlagt kirurgi i annet enn det som er helt nødvendig. Men er 1200 plasser realistisk for fullgod intensivbehandling? Altså, det har aldri helseministeren sagt at det vil bli fullgod behandling, men er det realistisk tal? Ja, jeg pleier å spøke med å si at vi har jo tak over 1200 senger i norske sykehus, så det er mulig å plassere denne behandlingen inn under de forutsetningene som jeg nå har sånn delvis skissert. Men det blir en helt annen struktur på den kompetansen som står enn den vi snakket om i stad, når det står 2-3 topputdannede spesialsykepleiere rundt sengen. Mm. Ok, helseminister Bent Høie, han kunne ikke stille, men ifra Høyre så er du sendt ut helsepolitisk talsperson Sveinung Stensland. Hva er vitsen med å snakke om disse 1200 plassene når det er, som vi hører her, først og fremst nesten tak over hodet? Legen her inne på, så er det i en situasjon der du har en unntakssituasjon, sånn som vi så blant annet i Italia i fjor, der alt handler om korona i samfunnet, der alle pasienter omtrent som kommer inn er det, der en kutter ut planlagt kirurgi. Dette er jo da en tenkt situasjon der det er full krise på korona. Vi har jo nå kontroll på smittesituasjonen, nettopp for å unngå en sånn scenario. Så det 1200 er et tenkt tilfelle der en skrur om driften på alle sykehus til å kun dreie seg om å behandle korona. Der en kutter ut planlagt kirurgi, og det er det det handler om. Men så har det også vært sagt det siste året at denne kapasiteten, i tillegg til de 1200 plassene ved krise, har også blitt bedre eller lettere å øke, fordi 3000 har fått kurs. Her sier akuttsjef Skråstad at det er ikke til veldig mye hjelp. Hvorfor snakker han om det da? Jeg oppfatter det han sier, at du kan ikke sammenligne en sykepleier som har fått et kurs med en topputdannet intensivsykepleier. Det er jo logisk, men det er altså over 3000 som har fått kursing som gjør at de kan steppe inn og gjøre deler av jobben og kunne bidra i tjenesten. Men vi har aldri sagt at disse er fullt ut utdannet intensivsykepleier. Derfor er det jo i tillegg økt antall utdanningsplasser med 100 for i år for intensivsykepleiere, så dette vil gradvis bygges opp. Men de 3000 har alle blitt fremstilt som ferdig uten intensivsykepleiere, men noen som kan være del av en reserve hvis vi får en sånn situasjon som ingen av oss ønsker. Ingvild Kjerkol, helsepolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. Hva er etter ditt syn sanninga om evna vår til å øke intensivkapasiteten hvis det trengs? Sanninga er at vi ligger lavt på det som er intensivsenger i en normalsituasjon. Og det er jo det vi er bemannet for. Det er den ekspertisen, det er de fagfolkene vi har tilgjengelig på det antall intensivsenger vi har til vanlig. Og det er knappe 300. 289 tror jeg, hvis jeg ikke tar feil. Dette er lavt sammenlignet med andre land, og det har stått på stedet hvil i 10 år. Siden forrige pandemi, da vi hadde svineinfluensa, som var på langt nær så dramatisk som det vi står i nå, hvor man etter evalueringen av den pandemien oppgraderte kapasiteten. Og så har vi stått på stedet hvil siden. Og det vi er kritiske til, det er jo regjeringen sin vilje til å utdanne spesialsykepleiere over år. Riksrevisjonen har jo sett at vi ikke når de kandidatmålene som vi har satt, og derfor blir det vanskelig å få nok kompetent personell når vi står i den situasjonen vi gjør nå. For nå snakker du om den faste antallet intensivplasser. Bare kjapp kommentar til det her, og snakk om at vi har 1200 ved en pandemitopplasser klare, eller kan ha 1200 plasser, og vi har fått stor hjelp av 3000 som har fått kurs. Hva er de vurderingene av akkurat det? Nei, der ser jo vi at fagfolkene ikke kjenner seg igjen. Og du hørte jo også Skråstad tidligere i sendingen her si at det var jo i ytterkanten av det som er den faglige standarden på intensivbehandling. Sånn at man kan mobilisere ressurser opp til et sånt antall, det kan man sikkert. Det er ikke noe fagfolkene fester lite. Det har vi sett gjennom helga og flere nyhetssaker om det her. Men det blir av en annen kvalitet enn det som man har som grunninnsats. Da. Mm. Okay. Og vi må huske på én ting. Det vi har av buffer i hverdagen på denne kapasiteten, det er også det som skal beskytte oss i krise.
Og det at man kan mobilisere ad hoc-løsninger, det er vel og bra. Men at det ikke har skjedd noe på 10 år, og at vi står dårligere rustet i februar 2021 sammenlignet med mars 2020, det synes ikke regjeringen svarer godt på. Og det skal vi ta tak i nå, men da vil jeg bare høre fra deg, Skråstad. Hva er ditt syn på? Trenger vi å øke tallet på faste intensivplasser her i landet? Altså dette tallet som nå er på 289, i snitt så ligger det 200 ved norske sykehus i døgnet på intensiv. Jeg kan heller begynne på en annen ende. Jeg vil gjerne kvitte oss med avhengigheten av utenlandsk arbeidskraft inn. Hvis vi begynner med det, så har vi gjort veldig mye for hvordan vi skal drifte i det daglige. Det betyr noe for hver dag, ikke bare for pandemisituasjonen. Det jeg da snakker om er egentlig å fylle opp de hullene med kvalifiserte, reelle intensivsykepleiere. Og så kan vi begynne å diskutere i etterkant hvor mye den kapasiteten eventuelt skal opp for å jevne aktivitetsstopper som vi ellers har. Fordi at det er klart at vi ligger høyt på belegget i forhold til det som er praktisk og viktig for mange pasienter som vi har til vanlig. Mm. Hvor mange det er, det ønsker ikke jeg å tallfeste, men vi har et nasjonalt utvalg som leverte 14 dager før pandemien startet, i hvert fall globalt, kunnskapen om den, og vi har et eksakt kunnskap om hvor mange bemannede intensivplasser vi har, og det ligger litt under det tallet som Kjerkol anger. Altså det er på 250-tallet. Ok, men da kan jo du få slippe til, Stensland. Hvor står du her? Hva tenker du om å øke den faste tallet på plasser, sånn som Kjerkol vil at Stortinget skal gjøre? Altså, dimensioneringen av sykehusavdelingene i detalj, det mener jeg og mange med meg bør være et faglig spørsmål, og det må være en diskusjon som de som driver med dette til daglig står i. Med meg kjent så har ikke Stortinget noen gang gått inn og definert antall på noen som helst sengeposter, hvor mange som skal være. Så det blir litt spesielt hvis vi skal gå inn her og dimensionere eksakt. Men det har jo vært en diskusjon politisk om en bør ha en økning. Og blant annet så er det nå satt i gang flere utdanningsstillinger, og det er også satt i gang dette arbeidet som Skråsteiner på, en evaluering av om vi har tilstrekkelig antall. Og så er det ikke sånn som Kjerkol sier at vi ligger veldig, veldig lavt. Vi ligger omtrent på nivå med våre naboland når det gjelder dekning av intensivplasser. Og det er heller ikke sånn at det ikke har skjedd noe. Innkjøp av utstyr har økt kraftig, og bare på ett år så har antall respiratorer økt fra 700 til 1100 i Norge. Så det at det har vært helt stillstand. Ting skjer, mener du. Kjerkol, svar på den. Ja, det er den samme kapasiteten nå som det var i 2010, etter at man evaluerte svineinfluensaen og hadde læringspunkter. Og det er jo et politisk ansvar å gi rammer for at denne tjenesten skal kunne være god nok. Det er regjeringen sitt ansvar at vi når kandidatmålene for det antallet spesialsykepleiere vi må ha i norske sykehus. Og der har Riksrevisjonen sagt veldig tydelig at vi når ikke de målene. Vi sliter rett og slett med å skaffe nok folk, Kjerkol. Hva er de løsningen da, når vi nå får satt på spissen at vi er så ekstremt avhengig av utenlandsk personell? Hvordan vil du erstatte det med norske? Vi er nå så mange som vi er. Det kommer til å ta tid, men det går an å få tak i dem vi har. Vi må huske at snittalderen for intensivsykepleiere i Norge, den er høy. Og vi har også mistet flere ut av tjenesten. Så det man må gjøre, det er å få folk til å ta videreutdanning. Investere i dem vi har, gi dem hele stillingen, og så må det være studieplasser som gjør at du kan kombinere det å stå og lære i tjenesten med det å bli en spesialsykepleier. Vi har fremmet flere forslag om det her i Stortinget, og det har ikke fått stemmene til regjeringspartiene og FRP, og derfor har det heller ikke blitt vedtatt. Så det er en rekke ting man kan gjøre. Stensland, og så har jeg et spørsmål til Skråstad til slutt. Det Kjerkol refererer til, i stedet for å stemme for det, så har jo helseministeren gjennomført mye av det som Arbeiderpartiet har foreslått. Ok, da setter vi punktum på den. Skråstad, det gikk bra denne helga. Gruer du deg til helga som kommer, med hensyn til bemanning? Det jeg kan understreke er at det er veldig stor grad av usikkerhet rundt nesten fra dag til dag. For dette er en helhet som behandler og bemanner alle typer pasienter. Og så vil jeg nå i diskusjonen rundt intensivsykepleiere også si at Norge ligger veldig høyt når det gjelder bemanningsnorm. Jeg har reist mye rundt i Europa og verden. Det er faktisk slik at vi har den største antall sykepleiere per pasient. Det er noe å tenke over. Takk for at det var med i Politisk kvarter. Øyvind Skråstad, Ingvild Kjerkol og Stensland.